Fight me, it's gonna happen. Absolutt alt går galt på Lily og Marshalls bryllupsdag, før den mest utenkelige av vennene kommer til unnsetning I How I Met Your Mother, straks. This program is sponsored by Viagame.com. Online game provider. Og Geneva. God lyd har aldri sett bedre ut. Nyhet Excess Volume Mascara Max Factor The Makeup of Makeup Artists Norgesautomatens vinterleker I gang Prøv deg mot andre spillere I våre vinterspill Og vinn en eksklusiv jackpot på hele 100 000 euro Norgesautomaten.com Det heter Viaplay, men jeg kaller det Når hun har sovnet TV. Alle mine favoritter på nettbrett TV hvor jeg vil. Kun 79 kroner I måneden. Vi gleder oss med de som elsker spill. Spill på Odds, Casino og Poker I Norges største spillbutikk. Hos oss finner du det største tilbudet og den beste livebettingen. Unibet. Av spillere for spillere. Fra skaperne av Candy Crush kommer Farm Hero Saga. Finn like avlinger I et fantastisk eventyr. Men pass deg for Rancid. Spill over 100 brett, der du må bytte om på avlingene for å vinne. Farm Hero Saga, ute nå! Tell me a secret. Something is wrong with my balls. All right, good, let's see. Whoa! Boy, if I wasn't gay before. Two and a half men, søndag 21.00 på Viasat 4. You're a grim. Grim. Lørdag 21.00 på Viasat 4. På disse auksjonene budgiverne alt annet enn stille. Wow! Dobbel episode av Storage Hunters. Torsdag 22.30 på Viasat 4. I aksjon Danmark følger vi politi og myndigheter på store rassier og andre operasjoner. På Jallerup-marked skal politi og vakter stoppe slåsskamper. Aksjon Danmark. Torsdag 21.30 på Viasat 4. Ekle avsløringer på en videokassett I Bones på TV3 akkurat nå. Her på Viasat 4 kommer den mest utenkelige av vennene til unnsetning I How I Met Your Mother.